spørsmål til deg. Han lurer om dere skal møte med en klubb som har spilt i Champions League, har god erfaring på Europacupene. Så han lurer om, som du er kaptein, hvordan dere er motivert. Hello. First of all, I want to say Burada Urmaka Güzel. Burada olmak güzel. Vi ser på det som en stor utfordring, først og fremst. Vi ikke vant til det massive trykket som Öyle bir baskı ortamına alışık değiliz. Vi ikke vant til det massive trykket som på stadion her. Bu stadyumdaki atmosferi biliyoruz. Men det ble en ny erfaring for oss, og det noe vi gleder oss til. Yeni bir heyecan olacak bizim için ve bunun için çok mutluyuz. Vi har ingenting å tape her, og vi fremoverlent og skal ut og nyte øyeblikket. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Keyfini çıkaracağız. Treneren og det apparatet rundt veldig, veldig rolig og inn mot en sånn type match. For oss så blir det jo ren bonus. Det ikke veldig mange som hadde regnet med at vi her. Men samtidig, når vi først her, så vi ikke her på ferie heller. Vi her for å levere og prøve å få med oss noe. Og så får vi se hvordan kampen utdater seg. Men vi har gjort det bra tidligere i Europa. Og vi begynner å få en litt følelse av at vi vet hva det handler om. Og vi må spille vår type fotball og bruke tid på dødballer og drøye tid, holdt jeg på å si. Tercümesini yapayım. Tamam dedi, keyfini çıkaracaksınız ama hangi derecede burada hazırsınız maça? Kaptan da keyfini çıkaracağız ama sonuçta bizim ne yapabileceklerimizi fazla bilmiyorlar. Ve biz hazırız bir şekilde, kendi maça hazırız dedi. Ve tatile gelmediğini söyledi. Ölü toplar tehlike yaratabileceklerini belirtti. Keyfini çıkaracağız ama aynı zamanda bayağı da zor olacak diye şey rakibinle. Angrepsspillet sitt, de har kloke fotballspillere, de med enormt gode ferdigheter, og de flinke til å utnytte de romforholdene som motstanderen villig til å gi dem. Og det identifiserer de veldig fort, og vi må stole på at vi har et forsvarsspill hvor vi har korte avstander, at vi klarer å være aggressive uansett om vi er høyt i banen eller lavt i banen. Samme modellen som vi har kjørt på hele veien. Og vi kommer nok til å henge i tauet i store deler av kampen. Det må vi regne med. Men disse gutta her, de bryr seg ikke om det. De liker å jobbe hardt for hverandre. Og vi vet at vi møter en enda sterkere motstand enn det vi har møtt så langt. Så dette her er erfaring for oss. Og det er utrolig moro å få lov til å komme på en sånn stadion og møte et sånt lag. Vi er ydmyke selvfølgelig i forhold til hva vi skal inn i, men samtidig så er vi har rodd hit i gamle dager med båt. Så vi er fra Norge, så vi er her for å bite fra oss, for vi er noen hardinger. Beşiktaş'ı durdurmak için ne tarz planlarınız var diye soru geldi. Hoca Gerbakke akıllı oyuncuları olduklarını biliyoruz. Çok kaliteli büyük isimler var ve Avrupa kupalarında tecrübeli bir takımlar. Böyle bir stadda oynamaktan, böyle bir rakibe karşı oynamaktan dolayı mutluyuz. Biz elimizden geleni yapacağız. Rakibin rakibe karşı ne yapabileceğimizi iyi biliyoruz dedi. Biz Norveç'ten geliyoruz. Tatili severiz ama sadece tatil için de burada değiliz. Vi har klart oss veldig bra på fysikk i Europacupen så langt at vi står distansen. Og det er kanskje grunnen til at vi er her også. Og det er klart det er en fordel å være i, vi har kampdimensjonen inne. Den kan du prøve på tyrkisk. Ja, det skal jeg prøve. Og det er vi glad for, at vi på en måte er i driven nå, og er midt i sesong. Så normalt sett så skal jo det kanskje være en liten fordel, men det kan vel hende at de har øvd litt de gutta som spiller på besiktet, altså. Ja, bu zaten bizim en büyük avantajımız diyor. Fiziksel olarak buraya kadar geldiysek, fiziksel mücadeleden geldik diyor. Bu avantajı farkındayız. Beşiktaş'ın eksiklerini biliyoruz. Biz koşan, mücadele eden bir takımız. Bunu en iyi şekilde kullanıp, yarınki maçta
farkımızı göstermeye çalışacağız dedi. Benimle ilgili dedi, çevir çevirebilirsen dedi de biraz değişik zor kelimeler kullandı Norveççe. Yani çevirmesi mümkün değil. Bu da vært krevende. Med lange reiser og at kampen har kommet tett. Og vi har prøvd å rullere, vi har prøvd forskjellige varianter av det. Vi har prøvd å bruke bare friske bein i den hjemlige serien. Vi har prøvd å mikse det litt med de som spilte på torsdag som igjen spiller på søndag. Og vi har prøvd å bruke nesten tilsvarende elve på torsdag og søndag. Og vi har ikke lykkes så veldig godt med det, altså. Så det har blitt, vi har gjort hederlige kamper, føler jeg, hjemme i seriespillet, men det har ikke vært godt nok, og det har endt opp med at vi har gått på noen tap på rad. Men det kanskje prisen man må betale for å være med på dette her. Samtidig så har vi jo ambisjoner om at vi skal håndtere det, Joachim. Uten tvil. Så det litt av læringen av det, litt av erfaringen vi får med dette her. Men vi et lag som lever veldig av aggressiviteten vår, at vi forflytter oss fort og mye. Så vi blir gjerne sammenlignet da med topplaget ute i Europa som spiller med 2-3 dagers mellomrom og håndterer det veldig greit, men for eksempel Real Madrid og Barcelona, Liverpool og de lagene der, de har muligheten til å bare kunne sette inn støte i den hjemlige serien og ta ledelsen i kampene, så kan de ri litt grann på ledelsen og hvile med ballen i lag og sånne ting. Og sånn ikke den norske ligaen, og sånn ikke vi som lag enda, at vi kan styre det selv. Her det full spiker hele tiden, og det, som sagt, det krevende. Ailinde nasıl bir rotasyon yapıyorsunuz? Hem Norveç Ligi hem Avrupa'da ilk defa Avrupa Ligi'nde mücadele ediyorsunuz. Hocanın dediği kısıtlı bir kadromuz var. Ligde de kötü gitti Avrupa'da iyi gitmesine rağmen. Rotasyonda bazı problemlerimiz oluyor. Fakat imkanlar dahilinde en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Tabii diyor Real Madrid, Barcelona, Liverpool gibi geniş bir kadroya sahip değiliz. Düşük bütçeyle iyi işler yapmaya çalışan, mücadele eden bir takımız. Har sannsynligvis det. Vi får avklart litt med et par spillere i dag og på formiddagen i morgen. Så det betyr at det løser seg med Ole Jørgen Halvorsen, for eksempel? Vi tror det løser seg. Det ser sånn ut. Ser positivt ut. Gjør det. Takımda birkaç sakat vardı. Bütün oyuncularınız hazır mı? Maçı yetişecek mi diye sordu. Yetişeceğini umut ediyorum. Muhtemelen yetişecek diye cevap verdi. Det er jo verdensklasse. Så det blir jo igjen da. Det blir en stor utfordring for våre spillere å gå ut og møte så gode fotballspillere, gode forsvarsspillere. Så de har jo ikke noen spesielt svake punkter besiktet. Men banen 7000 kvadratmeter uansett. Så selv om det heter besiktet, så får de ikke vært overalt hele tiden. Og det er jo det vi skal prøve å benytte oss av. Pepe gibi bir dünya sarına karşı oyuncular mücadele edecek. Nasıl, ne düşünüyorsunuz? Dünya starı olabilir ve saygımız sonsuz diyor. Oyuncularımız için de çok yeni bir tecrübe olacak. Kendilerini test etme fırsatları bulacak. Sahanın ölçüleri dünyanın her yerinde aynı. Kim fazla koşarsa sonuca onlar ulaşacak. İçeri gelebilirsiniz, izleyin dedi. Hiç problem yok.